Målsetningen vår er å bli Norges ledende alpinaktør med bransjens beste lønnsomhet. Da er det utrolig viktig å ha god kontroll over den økonomiske situasjonen til enhver tid. Etter hvert som det har blitt mange selskaper i konsernet, så har vi med konsernstrukturen i Accelerator lagt opp en struktur så vi kan se henholdsvis drift og eiendom konsolidert, samt hele konsernet samlet. Det gir oss en veldig god oversikt over driften, og noe vi er helt avhengig av. Den perfekte svingen handler om gode kundeopplevelser. Det betyr at kunden skal ha en god opplevelse hele veien fra bestilling til avreise. Vi har mange ulike fagsystemer som må fungere sammen. Alt fra teamføring til booking og heiskort og kassesystemer. Med hjelp av Ulerger har vi integrert disse med Eklerger, slik at vi snakker sammen. Da slipper vi unna mye manuelt arbeid og får kvalitet i dataene våre. Denne informasjonen kan vi bruke til å optimalisere, både i forhold til hvordan vi driver og hvordan vi kan skape enda bedre opplevelser for kundene våre. Og det er jo det viktigste.